Hei, velkommen til Multiconsult-webinar. I dag så tema linjeprosjektering med PMS-CAD. Jeg heter Robert Balteskjær. Jeg jobber for Multiconsult Energi på seksjon transmisjon, hvor jeg da jobber med prosjektering av høyspintledning. I dag så tenkte jeg å skulle fortelle litt om verktøy PMS-CAD, hva som muligheter det byr på, og hva man kan tilby ved bruk av dette verktøyet til linjeprosjektering. Først litt helt kort litt historikk. Går vi langt tilbake, så prosjekterte vi da ledninger ved hjelp av såkalte linjeprofiler, eller SIG-profiler. De forteller oss noe om hvor mye en ledning vil sige basert på ledningstype, spennlengde og lasttilfelle, det vil si temperatur, ising, vind og så videre. Profilene var tegnet fra hand, og det her må anses som et handverk. Profilene som ble tegnet, alle beregningene gjort fra hand. Og etter hvert så ble det her utviklet videre til dataverktøy. Her har vi et lite utsnitt fra Netlin 3. Det er et verktøy som er laget spesielt for norske forhold. Det følger norske normer og forskrifter. Og trend sin anbefalinger. Profilene er ofte regnet som hovedprodukter i forbindelse med et linjeprosjekt, bortsett fra den ferdige linjen selvfølgelig. I profilet så kan man se mastetype, dimensjoner, hvilken type oppheng man har, ordinering og annen viktig informasjon. Svakheten med profilene er at med mindre man kjenner anlegget veldig godt, og er lokalkjent, så sier det veldig lite om hvor man er her i verden. Man ser en profil, og man ser eventuelt det som man har tatt med i denne profilen, og da er typisk terrengdata fra pluss minus 10-15 meter fra senterlina, som man da ser en del skråterreng. For å kunne fortelle noe om hvor man ligger igjen i verden, så må man lage kart. Det er jo alltid nyttig å ha noe å orientere seg etter. I kartene så legger vi typisk inn masterplasseringen og annen relevant informasjon som kan være grunnforhold eller naturtyper, vernede områder og så videre. Problemet her er det at det stiller veldig fort krav til det som er prosjekterende og håndtere veldig mange forskjellige verktøy. Alternativet er å hente inn spesialister, de som er virkelig gode på karttegning og GIS, og får dem til å ta denne jobben. Med steget inn i PMS-CAD, så ser vi da første inntrykket i det bildet her. Her så har vi laget en 3D-modell basert på høydekvoter som høydekvoter over anleggsområdet. Programmet behandler da de her dataene og lager en terrengflate som vi kan jobbe med. Dette gir oss ganske mange fordeler, blant annet så er visualisering og kontroll på nærliggende ting, som for eksempel infrastruktur, skråterreng og ja, det meste som måtte befinne seg i nærheten av høyspintlinjen. Helt kort om hva PMS-CAD er, så det er et verktøy som er laget av et firma i USA med målsetning om å lage et komplett verktøy for ledningsprosjektering. Og de samler da inn mange forskjellige operasjoner til én plattform. Man starter på traséplanlegging, hvor linja går fra A til B. Etterpå så er det da ledningsberegning, masterdesign og lastberegninger for å da komme fram til bærekonstruksjoner som er egnet, og ikke minst dimensjoner, så man vet hva man skal skaffe av utstyr. Da snakker vi om stolper, armaturer, isolatorer og så videre. Andre ting som vi kan håndtere ved hjelp av PMS-CAD er termiske beregninger. Vi kan regne på hvor stor belast, altså vekt,
hvor store strømmer vi skal overføre gjennom ledningen, så kan vi da beregne driftstemperaturen og finne ut hvilken driftstemperatur vi må prosjektere med. Er det tilstrekkelig med den effekten som man skal jobbe med? Er det tilstrekkelig for eksempel å jobbe med 60 grader overføringstemperatur? Kan man gå ned i ledningstversnitt og, eller endre ledningstyper, så at man har en mer hensiktsmessig ledningsvalg? Videre så er tema elektromagnetiske felt. Det dukker stadig vekk opp i forbindelse med høring ved nybygging, spesielt der hvor man kommer nært bebyggelse, næringsbygg, generelt sett plasser hvor man kan forvente at folk oppholder seg over lengre tid. Så er det visualisering. I og med at dette er 3D-verktøy, så kan man veldig enkelt si noe om hvordan kommer det ferdige anlegget til å se ut. Hvor store inngrep vil det gi, og ikke minst hvordan ligger det her i terrenget. En ledning som går over den høyeste ryggen på et fjell vises ekstremt godt, og vil gjerne kunne ses på som et sår i naturen. En annen mulighet er da materiell. Man kan integrere alt av materiell i modellen sin og kunne bare jobbe ut fra det, uten å måtte gjøre veldig mye etterbehandling. De punktene her er det som vi kommer til å komme nærmere inn på i løpet av presentasjonen. I traséplanleggingen så er oversikt over anlegget er veldig viktig. Jo mer informasjon du klarer å skaffe deg tidlig, desto færre runder hvor man går for å gjøre korrigeringer basert på for eksempel grunnforhold, hensyn til naturtyper, freda områder, kulturminner og så videre. I bildet til venstre så ser vi da en fiktiv linje. Det må jeg presisere at det her er ikke et reelt anlegg. Her går vi fra Byåsen og ned til Sluppen og har faktisk plassert da et av trasépunktene var rett utenfor kontoret vårt her i Sluppenveien i Trondheim. Det som er så flott er at alle tegningene og alle arbeidsvinduene i PLSCAD, de er linket med hverandre. Man har mulighet for å kunne synkronisere opp mot DNS-server, det vil si kartdata som ligger på nett, for eksempel geodata, Askeladden og så videre. Man kan da få en veldig helhetlig bilde på hva anlegget vårt vil påvirke av natur, infrastruktur og så videre. Når man har plassert vinkelpunktene sine i terrenget, så genereres da en terrengprofil momentant. Den ser dere til venstre. En utfordring med enkelt andre program er at hvis man endrer et vinkelpunkt, så er man nødt til å gjøre nye terrenginnmålinger. Hvis man har laget en terrengmodell, som da ligger bak i programmet, så kan man flytte vinkelpunktene rett og slett ved å dra og slippe dem på en ny plass. Og man slipper nødvendigvis å gjøre nye innmålinger, enten ved hjelp av landmåler eller uthenting av nye trasépunkter. Så det gjør planleggingsjobben veldig, veldig enkelt, og man kan gjøre endringer fortløpende uten å legge veldig mye ressurser i det. Som dere ser i traseen her, så har vi først en bratt stigning ned ifra Byåsen. Vi skal krysse Nidelva, vi skal krysse et næringsbygg, E6-en, og en lagerbygning som står her i Sluppenøyen. For å gi et bedre inntrykk av det her, så har vi også en 3D-modell. Den her er basert på åpne og tilgjengelige laserdata. Her ser vi nedstigninger til venstre i bildet. Vi ser nedstigninger, og vi ser kryssningen med Nidelva. Inntegnet her er grønt. Stigning opp mot næringsbygget, som dere ser som en hevet kloss. Rampen på E6-en ser vi litt til høyre bilde, og helt til høyre så ser vi da lagerbygninger. Den tegningen her er illustrert ved hjelp av fargelegging
utifra høyde. Så at den laveste relative høyden grønn, mens det høyeste punktet rødt. Dette forteller oss ikke den faktiske høyden i terrenget, men det forteller oss relativ høyde. Man kan også illustrere det her ved å drapere ortofoto, kart, hva enn det skulle være, kan legges opp på det her, og gi et enda bedre bilde av det ferdige anlegget. Så basert på det på en trasé og en terrengmodell, så tenkte jeg skulle vise en visualisering av en dobbeltkurs med stålmast i bymiljø. Vi har brukt stålmast av typen fagartmast. De stor og kan ofte betegnes som ruvende og pregende i bybildet. Vi har satt inn 7 master i profilen vår, eller i anlegget. Vi ser dem i plantegningen, og vi ser dem i profilet sammen med en skisse av mastebildet, som viser oss da hvilken mastegeometri vi har, og hvilken mastetype som plassert på det aktuelle stedet. I tillegg så ser vi ledningen og hvordan hun henger i forhold til hvordan hun henger i ferdspillet. En liten bemerkning er at profilet som dere ser, det krympet med sånn at forholdet høyde lengde 1 på 10. Så det veldig komprimert i lengderetning for at det ikke skal bli, ja, bokstavlig talt milevis langt. Det samme anlegget sett i 3D. Her ser vi ser masten vår, vi ser linjer, vi ser alle nærføringer i forhold til vei, til bygninger, og vi kan danne oss et ganske godt bilde her og se det at mellom mast 3 og 4 så har vi muligens for lite høyde i det at vi krysser over bygninger. Vi har en mast som står veldig nært rampen på E6-en, og dette er med å danne et ganske bra helhetlig bilde, sånn at vi tidlig kan plukke ut mulige problemområder, der man burde vurdere endringer eller tiltak for å ta hensyn til nærmiljøet. Her da en kort videosnutt som viser litt mer 3D-miljø som man jobber i. Man har full frihet til å kunne bevege seg og se på de ulike tingene i anlegget og hvordan det ser ut. Her har vi ferdig modellerte master, så man får se den faktiske geometrien på den aktuelle masten. Visualisering i PLS CAD er veldig greit for oss som sitter med verktøyet. Til syvende og sist så skal man gjerne presentere det her til de som blir berørt. Enten om det skal til ABE i forbindelse med konsesjonssøknad, eller det skal ut på høring til det lokale. Da kan man enten eksportere dataen til dedikerte visualiseringsprogram og bruke folk som er spesialister innenfor visualisering. For å lage en enkel visualisering så kan man bokstavlig talt på et tastetrykk eksportere det her til Google Earth. Det dere ser her, det et fugleperspektiv over sluppen, hvor man ser masten, man ser linjen, og ser hvor det her ligger med. Videre så kan man, ved eksporteringen, så følger det også da med 3D-modellene, og den faktiske geometrien til både mast og linje, så man kan lage animasjoner sånn som man ser her, som da en overflygning av linjen. Dette en prosess som tar 5 minutter å generere, og gir et veldig godt bilde på anlegget, og veldig illustrativt til de som gjerne vil ha mer informasjon om hvordan dette kommer til å se ut den dagen det står ferdig. Det kobles også med Street View, så i områder hvor man er nært vei, eller det som kartlagt ved hjelp av Street View, så vil 3D-modellen importeres, så man kan se den. Hvordan ligger den i terrenget? Hvordan ser dette ut? Er dette et veldig stort inngrep? Jeg skjønner at det er en veldig, veldig kul funksjon som gjør det mulig å danne et bilde både for oss som jobber med det, og de som blir berørt av det, som kan da komme inn og se hvordan det her ser ut. Her står vi da på rampen til E6-en på sluppen, og ser mot det ene masten.
Og her ser vi da mot Sluppenveien. Og ser da den andre masten som står på andre siden av E6-en. Igjen, det gir veldig god illustrasjon av ja, det ferdige anlegget. Elektromagnetiske felt som sagt et tema som kommer opp. Tidligere så har vi vært nødt til å bruke blant annet Tesla, som utviklet av Ren og Sintef, til å gjøre beregninger på elektromagnetiske felt. Det finnes også andre, andre verktøy som tillater oss å gjøre det. PNAS-CAD har dette integrert, hvor man da kan gå inn og vurdere basert på den faktiske ledningsgeometrien, hvor man da kan gå inn og vurdere hvordan blir det blir feltet og ser ut. I det eksempelet her så har vi en kryssning over et næringsbygg som inneholder kontorer mellom mast 3 og 4. Vi vil gjerne se på hvor stor eksponering blir det til de som arbeider her, og eventuelt om det må gjøres tiltak. Det settes et krav om utredning ved 0,4 mikrotesla. Så det vi har gjort da, vi har kjørt en beregning og sagt at grenseverdien, eller da grenseverdien for utredning er 0,4 mikrotesla over 24 timer. Og så har vi da regnet oss der hvor linjen krysser over taket på kontorbruket. I grafen her så ser dere den røde linjen, den er grenseverdien på 0,4 mikrotesla. Den blå linjen er magnetfeltet som funksjon av avstand, og den grønne linjen er da plassering av fasene. Ved 0 meter så står man direkte under senterlinjen, og man beveger seg da ut til siden og ser det at feltet synker drastisk med avstand. Når man 10 meter fra ytterfasen, så møter vi da skjæringspunktet, det vil si at vi går da under utredningsgrensen. I tilfellet her så måtte vi da ha gjort et tiltak, gjerne ved å da flytte traséen vår, så vi unngikk denne kryssningen rett over et hustak. Det er ikke ønskelig, det er i utgangspunkt ikke ønskelig. PNAS-CAD støtter også mastedesign og masteberegninger. Man kan, basert på mastegeometri, det vil si at man vet faseavstand, man vet høyde og hvilken type oppheng man har, så kan man lage det som kalles for stick structures. Det er veldig enkle mastebilder som man kan bruke til å lage designlaste, som videre da kan benyttes ved bestilling av maste fra en leverandør, hvor da leverandøren står for det endelige designet og materialvalg basert på kundens ønske. Vi har også mulighet for å kunne bruke søsterprogrammene til PNAS-CAD, som da heter PNAS Pole og PNAS Tower. Hver av dem håndterer henholdsvis maste, altså de typiske stolpekonfigurasjoner og tårnkonfigurasjoner, eller fagverksmaster. De modellene her integreres sømløst med PNAS-CAD. Når man da setter ut et masterpunkt, så velger man mastertype. Det kan da være en stick structure, eller det kan være en fullverdig 3D-modell av den master som man ønsker å bruke. De modelleres i full 3D, og man kan bestemme de materialegenskaper man ønsker å bruke, enten om det er ulike stålkvaliteter, tre, komposit, betong. Man har også mulighet for å kunne egendesigne master basert på kjente materialegenskaper. Så man kunne for eksempel ha laget en mast som er ren glassfiber basert på at man regner seg frem til tversnittskapasitet og fleksibiliteten til masten. Til høyre i bildet så ser vi da en tegning av en H-mast med hengkia. Den samme masten har vi gjort en beregning på, her da med sidevind, hvor vi ser utbøying i mast og belastning. De blå områdene er da områder som er utsatt for veldig liten påkjenning. De lyseblå områdene er litt hardere belastet. Her kan vi se at ytterpunktene på traversen vil være utsatt for belastning og bøying. Vi ser at omtrent en tredjedel opp på stolpen så har vi ganske stor, så har vi større belastning på stolpen,
og vi kan utifra det se på hvor vi har svakheter i den valgte konstruksjonen og tilpasse det etter behov. Ved detaljprosjektering og kjent materiellvalg, så kan vi da regne ut nøyaktig priser basert på de mengdene som vi legger inn i modellen. Dette kan eksporteres som del av sluttproduktet. Det kommer da ut i et Excel-format, som kan da raskt etterbehandles for å få det til å se ut på den måten som jeg ønsker det. Dette er et vesentlig forskjell fra tidligere, hvor man har måttet bokstavlig talt taste det her for hand, og basere det på det man, ja, på notater og tegninger mens man har laget prislister. Her har man mulighet til å kunne lagre til en mast, altså definere en mast fra starten av, og arbeide med det videre til prosjektet er slutt, eksportere det, og sende ut en ferdig prislister. Det er også muligheter å bruke PLS-CAD ved vedlikehold. Eksempelvis her, så har vi med tanke på skogdriving. Hvis man har skannet linjetraseen, så kommer i laserplaten så kommer det fram punkter som da er vegetasjon. Enten da er snakk om altså at det har vokst opp i ryddebeltet, at nå begynner trærne å bli så høy under lina at de må hogges, eller at det er nærliggende trær som ved trefall vil være en fare for at de faller ned på ledninga, og i verste fall kan da forårsake havari. Imellom mast 1 og 2 i eksemplet vårt, så ser vi det veldig mye skog. Det ser vi i plantegninger, her sett med ortofoto, og i profiltegninger, hvor vi da har tegnet inn alle laserpunkter som er knyttet til vegetasjon. Ved å bruke et av verktøyene i PLS-CAD som heter for Danger Tree Locators, så kan man lete fram punkter som da er trær som har vokst opp i linja, eller nærliggende trær, og man kan sjekke det her da opp imot tabellen som gir forskriftskrav til avstander fra lina til nærliggende trær. Her har vi kjørt det verktøyet, og vi ser det i bildet her inntegnet i rosa. Så ser vi da alle punkter som enten har vokst seg for høy, rett under fasene, eller nærliggende trær som er en fare ved trefall. Dette gir oss en mulighet til å kunne se ifra kontorpulten om det må gjøres tiltak, eller i forbindelse med et nybygg så kan det hjelpe oss å gi et estimat på hvor mye skog må faktisk hogges eller ryddes i forbindelse med bygging. Digitalisering. Det finnes veldig mange gamle anlegg rundt omkring Norge. Mye er bygd på 50-, 60- og 70-tallet. Profilene er da på papir, eller de har vært på papir og er nå digitalisert i form av PDF-er, TIFF-filer osv. De kan skannes inn i PLS-CAD. Profilen kan digitaliseres, og det kan brukes til... Det kan brukes da for eksempel ved rehabilitering av lina. Man kan regne på de gamle linjespennene, man kan finne ut hvor, for eksempel hvis det ikke var oppgitt i det eksisterende profilet hva montasjestrekket var den gang lina ble bygd, så kan vi regne oss tilbake til det ved hjelp av en metode som baserer seg på kurvetilpasning, ved at vi kjenner ledningstemperaturen, og at vi kjenner ledningstypen. Og da, ved å kjenne ledningstypen, så vet vi også hva som mekaniske data er. Det samme er mulig fra laserdata. Da kan vi se masterkonfigurasjon, vi kan se pilhøyde, man kan faktisk plukke ut selve ledningen fra punktskyen. Dette er veldig avhengig av hvilken dataunderlag man har, og hvor stor oppløsning man har på laserdata. Andre muligheter med programmet, som jeg ikke kommer til å gå videre inn på nå, det er temperaturgradering. Spenningsoppgradering. Man kan da regne på og studere ledningen og se hvilke effekter det kommer til å ha når man gjør endringer på anlegget, enten om at vi kjører opp driftstemperaturen eller at vi øker spenningen. Man kan gjøre beregning i forbindelse med ettermontasje av fugl- og flymarkører for å sjekke det at dette ikke påvirker
påvirker ledningsstiget, eller at det påvirker vindfanget til ledningen for mye. En annen mulighet er avstandskontroller, gjerne i forbindelse med bygging nær eksisterende luftledninger. Ved å integrere til andre tegninger fra andre disipliner, så kan man se hvordan dette vil påvirke, hvordan vil påvirke anlegget, har vi de klaringer man trenger, eller må man gjøre tiltak. Alle de modellene som vi lager i PLS CAD kan eksporteres til AutoCAD-kompatible formater, som da gjør det mulig å samhandle mellom disiplinene. Man kan eksportere våre 3D-modeller til de som jobber for eksempel med bygg, vei, og så videre, sånn at de til hver tid har full oversikt på hvor er virksomhetsledningen, og da kan man sammen se på mulighetene for å unngå konflikter mellom de to anleggene. Da gjenstår det for meg å si hjertelig takk for oppmerksomheten. Hvis dere går glipp av starten, så blir dette lagt ut på YouTube. Og neste webinar, det er fredag 20. oktober klokka 10. Mikrotunnel, retningsstyrt boring og foring med Mathias Kullberg. Takk for meg.